Nå er vi i Porsgrunn, og vi skal dele ut hele 10 millioner kroner i kjempegevinsten. 5 millioner gjenger til postkoden, og 5 millioner kroner gjenger til postnummervinneren. Og her ved siden av meg gjenger med Tom Stiansen, vår aller nyeste ambassadør i Postkodelotteriet. Er det på tide å gå og dele ut noen penger, da? Ja, nå gjenger vi. Da gjør vi det. Her stender jeg med Maria, og Maria, her stender jeg med en gull konvolutt til deg. Hva tenker du om det? Jeg vet ikke. Åh, så mye penger. Ja. Velkommen. God dag, Ilona. Så hyggelig å helse på deg. Hei, Sonja. Hei, hei. Kan vi få komme inn? Bare kom. Ja, så bra. Hva tenker du om at du nå skal finne ut hvor mye du har vunnet deg? Er du spent? Ja, jeg er jo det. Jeg skal telle til 3, så skal du få lov å trekke ut. Så skal vi se hva som skjuler seg inn i denne gullkofferten. Okay. Vær så god. Trekk. Hva står det der? Oi, det var en fin sum, det. Det er så mye jeg har aldri vunnet. Trekk. 500 000. Neimen, helt fantastisk. Hva tenker du at du skal bruke penger på? Har du noen sånne tanker? Nei, jeg vet ikke. En sak da min dotter og de skal gifte seg i juli, og da kan vi bidra litt. Bidra? Hvordan er det å høre at humor skal bidra til bryllupet? Jeg vet ikke så bedre enn det. Men Ilona, du kjøpte jo 2 lån. Yes. Det betyr at du har 2 muligheter til å vinne. Trekk. Oi. Da ble det dobbelt så mye, da. 3 millioner. 3 millioner. Gratulerer. Er det sant? Det er sant. Ni skal gjøre med meg. Nå stender vi her med våre postnummervinnere, og de er så heldige at de skal dele på 5 millioner kroner. Hva tenker du om det, Tom? Nei, det her kommer til å bli helt rått. Trekk ut! Hvordan har du å vinne over 200 000? Det er helt utrolig. Gratulerer. Og en klem. Takk, ja, det skal du få. 214 000 skal du få. Hva betyr det for deg? Jeg blir så glad på dine veiene. Gratulerer, din venn. Tusen takk. Og så har jeg mannen min her, han har vinnet det samme. Jeg er helt sjokkert. Ja. Jeg har hatt det i 3 dager, liksom, og så får jeg det her. Ja, det er bra det. Oh, jeg skal på ferie. Du skal på ferie? Hvor skal du? Nei, det vet jeg ikke. I mai så kan du vinne hver eneste dag på din postkode. Og fristen for å bli med i den trekningen, det er 29. april. Og husk at hvis naboen din vinner, så vinner du også. Hvis du har kjøpt lodd, da.